da vi klar igjen. Kjempeforhandlinger skjer nå I en EU, og vi spekulerer veldig på hva egentlig som så feil med norske hamburgere. Vi har da vurdert sånn at vi vil ta en liten test på hamburgere her første rekke Steinkjer, så får vi se om vi utvider etter hvert. Men for å ha, jeg jo ikke noe glad til hamburgere, dere skjønner jo det, ettersom dere skjønner, ja. Så jeg lurer på om vi har fått på oss en som heter Ole Nassen Bobbo, han står der på siden her, og klar til å og spise hamburgere, og dere ser jo han en glad mann, og rekte med herre skal gå bra, tror ikke det går bra her, Bobbo? Herre blir kjempeflott, ja, kjempeflott. Skikkelig bra. Så det som skjer jo at vi har en liten test med oss her. Vi noterer hva og hvor og hvordan, og tar tida på dem selvsagt. Og utifra det skal vi prøve å få til en vinner helt på Steinkjer. Som dere skjønner så befinner vi oss på atleten. Vi skal innom fire plasser, og vi skal sjekke burgerene. Og vi setter en standard på her, og da tar vi selvsagt å kjøre cheeseburger med bacon. Bacon. Det bra til. Men vi tar jo da, og så kjører jeg opp med en cheeseburger med bacon. Og det kravet, og det vi tar noen tida på, og vi vil ha mye dressing på. Skikkelig med dressing, går det bra? Ja, det går bra. Ok, da starter vi fra nå. Hva synes du som spesialist på feltet, hva synes du ser ut som? Altså, dressingen ser veldig bra ut. Ja. Og, men liksom baconet, har du fått nok bacon? Baconet har fått nok, men det mangler ost. Mangler ost? Ser ut ikke det gule greia? Den ost, ja. Ja, den er ost. Den er ost. Da det spennende, skikkelig spennende moment her. Og han skal nå fortære en burger på sin vanlige måte. Og hvor lang tid tror dere det tar? Det tror ikke jeg tar så lang tid, men vi får nå se. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, jeg skal klare. Hva synes du om dressingen da? Og det går bra. Du er ikke ferdig ennå, så det dryper jo litt her og sånn, men du er ikke mett ennå og sånn. Nei. Minutt og 38 sekunder. Jeg synes det var skikkelig sport gjort. Hvordan føles det? Det føles... Dressingen skal være mer komprimert. Så ikke det liksom når du flekker burger så fort. Så du må gjøre det når du skal ha en seriøs smak, for at du kjenner liksom når den ny, når den kommer ut fra ovnen liksom. Så da må dressingen være mer komprimert, sånn ikke sånn. Litt fyldigere smak, kanskje. Ja. Hvordan karakter vil du gi på den her? En klar åtter. En klar åtter? Ikke ganske mye på en skala til 10? Nei, åtter er greit på den, ja. Åtter er greit. Ok, da tror jeg vi bare noterer åtte på den, ja. Cheeseburger med bacon. Ok. Da vi klar, og da går klokka. Skikkelig bra. Det var mye sånn. Kom igjen, mer til den. Litt til, kom igjen, litt til. Sånn ja, der har du den, ja. Ok, skikkelig bra. Og det en ny highscore, Det har vært da, så 3-0-8-97, det da cirka 3 sekunder raskere enn atleten, og det jo ganske bra. Ok, dette blir skikkelig grisått, men dere som ikke tør det, dere får bare slå av TV-en, for dette blir skikkelig fælt. Da sier vi 1, 2, and go! Kom igjen, jeg er så klar. På begynn nå. Ja, det gikk hardt ut. Det gikk hardt ut, ja. Hardt. Hardt ut, og du bare gidd på etter hvert? Gidd på, ja, det målet nå da, det liksom å klare en... Under ett minutt? Under ett minutt, ja. Det var godt med det. En liten åtter. Åtter, og det skikkelig bra. Du er jo så maten, du klarer jo nesten ikke å holde deg lenger. Helt forferdelig.
Helt tilfellig, ja, det er skikkelig. For, har du noen sånne munnøvelser for å få liksom... Det er ikke dobbeltaket hva vi ser her nå. Nei. Nei. Og det var ferdig. Og det var ferdig, ja. Det er litt psykisk med å spise hamburger, hva vet jeg? Det er litt psykisk, for at det var veldig mye. Magen tar stor plass, så du må dytte og vri og for å få det liksom litt inni, så det ligger klart. Det er ikke snakk om annet at vi har med en ekspert å gjøre her, og for dem som ikke har spist så mye hamburger, så skjønner dere at her kommer et par briller for dykkene, og dem tar jeg. Og så her er ekspertise på et høyt plan. Stakkars burger, det eneste jeg kan si. Og nassen er klar, yes. Og klokka er klar, og vi skal nå starte. Klar, ferdig. Gå! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen, kom igjen! Spis! Få inn! Du har ikke noe burger, da! Kom igjen! Og det var to, og... Det var skikkelig bra! Det ble 1-0-1, og det er high score! Det er skikkelig bra jobba. Bekken, passe varm akkurat på varm. Ja, og så? Nier. Nier? Nier. Nier? Det var nier? Ni? Det er ikke snø med karakteren. Det er ikke under femmer i dag. Ok, vi skriver på nier vi. Ekspertisen har talt ni på drive-in gatekjøkken. Det en som må ha mye mat. Jeg begynner vel å bli mett, og jeg tror du begynner å bli tilt nå. Ja. Men han har lovt oss til at han skal ta en burger til, og det er ikke noe feik. Det har skjedd på liksom under tre timer. Så fire burgerer på under tre timer, og så sammenlagt cirka 7 minutter. Det er skikkelig bra. Ok, har du noe du skal si før du går i gang med siste tiden? Bare bestill det nå. Ja, ok. Han er mot ener, og vi bare bestiller. Der var det veldig, 3-5 dager. Det siste måltid, skal vi si. Hva føler du akkurat nå? Jeg vet ikke, det skal bli lenge til burgeret, som sagt. Hva kan du si utifra den burgeren her? Salaten ser veldig bra ut. Det lukter purreløk. Bacon lukter, ja. Purreløk. Det er da siste burgeren for her testen her. Ja, og vi ser da at dette går gærlig, men vi skal ta og prøve. Og du er klar? Ja. Ja, du er klar. Ok, da er jeg klar og ferdig, og go! Her begynner som vanlig, skikk går hardt ut. Oi, var litt god. Ja. Hva er det kjennes ut som smaken og sånt? Bacon var god. Veldig god bacon, veldig god. Men nå går det litt tregt, jeg synes jeg. Ja. Du ser ikke allerede på at du har spist halvdelen, og du spiser faktisk pent. Kan du bare ta resten? Kan du bare ta resten? Ja, da kan du si vel spist, kan du godt si. Og vi har da fått en vinner, og det ble drive-in gatekjøkken. Og det ble skikkelig suverent. Vi ser da at det tok litt lengre tid å lage enn inn i to første han. Siste tiden var litt sen, og han måtte bryte på siste tiden på grunn av at han først spiste seg på hamburgeren. Det er jo forståelig. Greit. Og han tok 1 minutt og 1 sekund å spise den. Og karakteren, det ble 9, og det ble da førsteplass. Og du er da kåret til Steinkjers Queen of Burgers. Hva synes du om det? Asså, ja, og da har vi en liten pris vi vil sette på deg her nå, sånn, bare sånn, litt, se her, en hamburger. Queen of Burger, stort tenkte, skikkelig bra. Ja, moro var det vel for hun som vant, men jeg kunne jo godt si en god del om matskikk og spisevaner, ja, etter dette innslaget her da.